Da klokka blitt 12 dere, og jeg har gleden av å ønske velkommen alle sammen som fant veien til auditoriet her i dag. Velkommen til Kommunal Rapport sin prisutdeling for årets kommuneprofil. Og dette den tredje kategorien vi skal dele ut pris i dag. Jeg ansvarlig redaktør, administrerende direktør i Kommunal Rapport, Britt Sofie Hestvik navnet mitt. Det sånn hvert år at Kommunal Rapport arrangerer en kåring som heter Årets kommuneprofil. For å sette søkelyset på personer i Kommune-Norge. I år så har vi valgt spesielt å rette oppmerksomheten mot årets unge leder og årets modigste som egne kategorier. Og det derfor jeg her i dag. Torsdag ble det kjent, vet dere, at Ragnar Holvik, han ble stemt fram av Kommunal Rapport sine lesere til å være årets modigste å få denne prisen. Alle kan foreslå kandidater til prisene. Så går forslagene til Kommunal Rapport sin redaksjon, som sjekker litt nærmere. Er det sånn at kandidatene som har foreslått fyller kriteriene? Og så er det en jury som ser på kandidatene og avgjør hvilke to kandidater, bare to kandidater i hver kategori, som leserne skal stemme over. Det et nåløye å komme gjennom. Og slik kriteriene for årets modigste. Prisen kan gå til personer i kommuner, fylkeskommuner eller kommunale selskaper som har utvist et spesielt mot ved å ta opp ubehagelige saker i egen kommune i form av varsling av mulige kritikkverdige forhold eller bruk av egen ytringsfrihet for å sette et problem på dagsorden. Han eller hun må ha løftet fram forhold av samfunnsmessig stor betydning. Og juryen som har sett på dette, har foruten meg, som har vært juryleder, bestått av et mangfold av ekspertise fra Kommune-Norge, i tillegg til en representant fra redaksjonen vår. Leder av KS sitt sentrale rådmannsutvalg, rådmann Bente Larsen, hun rådmann i Porsanger kommune, hun har vært med. Eva Kvelland, i rollen som ressurs i folkevalgtprogrammet og tidligere lokalpolitiker for Venstre. Hun har kontor i Grimstad for øvrig. Hun markeds- og kommunikasjonsansvarlig for Stine Sofie Stiftelsen nå, men hadde ikke anledning å være opptatt i møte hele dagen. Så hun kunne ikke komme hit dessverre. Eller så fagsjef i KS for lokaldemokrati og kommuneøkonomi, Dag Henrik Sandbakken. Han tidligere ordfører og statssekretær for Senterpartiet. Og så det journalist Tone Holmqvist i Kommunal Rapport, som i mange år har reist Kommune-Norge rundt og godt kjent med hva som foregår i sektoren. Og så kan jeg si dere at juryen hadde interessante diskusjoner på flere kandidater. Den andre kandidaten som juryen nominert i kategorien Årets modigste, det var en som hjelpepleier, Anna Krokstad. Hun fortalte på et åpent møte på sykehjemmen der hun jobber i Orkdal om kritikkverdige forhold ved det samme sykehjemmet. Så var det Holvik som nådde frem når leserne skulle stemme, men her hadde vi altså to gode kandidater. Og når det gjelder Holvik,
så har juryen valgt å konsentrere seg om hans varsel fra i fjor om ulovlige direkte kjøp i helsesektoren i Grimstad kommune. Det utløste det vi kan regne som den største innkjøpsskandalen i kommunal sektor i fjor. Juryens begrunnelse har dere kanskje lest i avisa, men jeg har lyst til å gjenta den, som dere alle hører hvorfor vi i juryen valgte å nominere Holvik. Han har utvist et spesielt mot ved å varsle om mulig kritikkverdige forhold i egen kommune. Han varsla i fjor om ulovlig innkjøp, og kontrollutvalget ba revisjons- og rådgivningsselskapet BDO om å undersøke kjøp av helsetjenester. Da granskingsrapporten var klar, bekrefta den at det var foretatt ulovlige innkjøp av helsetjenester for om lag 100 millioner kroner. Det er generelt viktig at det blir varsla, og at varslinga blir anerkjent. Denne saken var oppe i kontrollutvalget før Holvik varsla, men det var først etter varslet hans at det ble gjennomført en gransking, og de ulovlige forholdene kom til syne. Som ansvarlig redaktør for kritisk og undersøkende journalistikk gjennom hele året, så er det en glede å kunne løfte fram tre spesielle kommuneprofiler til jul. Til inspirasjon for et nytt år med nye utfordringer. Du er i godt selskap, Holvik. Dere har alle tre utmerket dere på vesentlige områder. Årets kommuneprofil, for den som ikke har fått med seg det, var Vannylven-rådmannen Anders Nørve, som er delt ut pris til på torsdag. Og på fredag så var jeg på Vinstra og delt ut pris til årets unge leder. Han er kjøkkensjef, og det er et imponerende lederskap han driver der, Espen Seta i Nordfjorden kommune. Og dette kan dere selvfølgelig lese mer om på kommunalrapport.no, på nettavisa våres. Når jeg nå er kommet hit, så har jeg med meg, som jeg har hatt med til de andre, en karikatur tegnet av Sven Tveit, som dere vil dra kjensel på som Kommunal Rapport sin avistegner. Og nå skal dere få se hvordan han framstiller Holvik. Der, kanskje vi vil komme fram, Holvik, og ta imot den. Gratulerer til årets modigste, som blir framstilt. Vær så god. Takk. Først må jeg få takke Kommunal Rapport for egentlig for flere ting. For det første at dere har vært veldig flinke til å følge opp denne saken, helsekjøpssaken i Grimstad. For det at det har vært viktig at den saken blir sett på med øynene uavhengig av Grimstad. Og dere har gjort det på en veldig flott måte. Så må jeg takke for at dere har nominert meg til denne prisen. Og at jeg står her i dag som årets modigste. Det er med en viss ydmykhet. Jeg var på familiesenteret her på fredag. Og da var det på det her jeg kommer til å prøve å komme tilbake i jobb over nyttår. Og da var det Hanne som da henvendte seg til en annen person og sa at
han er landets modigste. Og da, da følte jeg en viss ydmykhet. Det var liksom litt, litt store ord der og da. Jeg må takke Tor Veslepek. Og jeg må takke alle dere som er her. Og i salen her så finnes det mange mennesker i vårt område som på forskjellige vis har vært modige her. Dette er ikke bare en pris til meg, men dette er en pris til alle som hiver seg frem på og tar opp og varsler om kritikkverdige forhold. Og for meg er det veldig stort å kunne se rundt i benkradene her, for jeg kjenner historiene til hver enkelt av dere, hva dere har stått i, og som kan ligne på det jeg har stått i det siste halvannet året. Det har vært en tøff situasjon å være varsler, og det har vært mulig å komme dit jeg er i dag, for det at jeg vet og jeg har kjent på at jeg har hatt masse støtte i mine nærmeste og i hele lokalmiljøet. Det er lesere av Kommunal Rapport som har sendt frem denne prisen, men jeg vet også at det er innbyggere i Grimstad, veldig mange, som støtter opp om dette og står bak det at helsekjøpsaken blir gransket, og at den vil forsøke å komme til bunns i hva den inneholder. Jeg håper at det at Kommunal Rapport har bidratt til å sette fokus på det med å være modig, det med å ta opp kritikkverdige forhold, at det også kan bidra til at situasjonen for varslere kan bli bedre i fremtiden. Vi har hatt bestemmelser i arbeidsmiljøloven som skal verne varslere. 10 års erfaring viser at de bestemmelsene de er ikke gode nok. Og da tenker jeg på ordningene som skal sørge for at bestemmelsene blir etterlevd. I og med at dere er her, i og med at Tone er her, som har vært min viktigste, og som vet hva dette har kostet, så er det jo et perspektiv som er viktig å få frem knyttet til varsel. Et varsel, og det en kan oppleve når det gjelder gjengjeldelser, det rammer ikke bare varsler. Det rammer jo de nærmeste, og det er det viktig å ta med seg. Hanne kom hit nå i stad og ga Tone en blomst. Og sa, jeg håper du forstår det, og det forstår jeg veldig godt. Da har Hanne forstått noe av hva dette handler om. Takk, Hanne. Jeg kan ikke ta for meg hver enkelt av dere, men jeg skal bare vise at jeg setter uendelig pris på hver enkelt av dere som er til stede her. Dere har betydd mye. Det er en som jeg setter spesielt mye pris på, at jeg er her, og jeg tror dere voksne tåler at jeg trekker frem en. Det er Daniel. Kan du komme, Daniel, for jeg vet at du har lyst til å gi meg en blomst. Da tror jeg nesten jeg må gjøre sånn. Ta bare på den, jeg vet ikke. Hei. Det er noe spesielt ved at Daniel
er her I dag. Det andre gang jeg har blitt utsatt for saker og ting fra Grimstad kommune I forbindelse med at jeg har prøvd å ivareta noen viktige verdier. Og konkret tilbake til for 15 år siden cirka, hvor jeg var barnas representant, men ble fjernet midt I valgperioden. Det en historie, det lagt bak, men den gangen gjaldt det barn og unges interesser. Men det falt også I min vei gjennom det å ta opp og peke på kritikkverdige forhold I Grimstad kommune. At du her en glede. Det har noe med at ringen sluttet. Når jeg skal tilbake I jobb etter nyttår, så har jeg bedt om å kunne få tilhold her på Dømmesmoen, familienes hus. Dette et sted som skal yte tjenester til barn og unge. Og jeg ser frem til å komme tilbake hit. Det varsel om kritikkverdige forhold som gjelder helsekjøp, det handler om at den får frem og kan ordne opp I en kommune som har også betydning for tjenester både for unge og eldre. Ting må være I stell I en kommune for at både tjenester og ikke minst lokaldemokratiet kan fungere. Og det lokaldemokratiet I Grimstad I dag som rystet. Takk for at jeg møtte, og nå håper jeg vi får en god kaffe og en kake, og at jeg kan både hilse og ta på dere alle sammen. Sammen. Det kake fra kommunal rapporter. Marsipankake må man ha når man skal feire. Og så må jeg da bare få lov til å si, sånn som vi må I journalistikken, at kommunen ikke her til å svare for seg, så vidt med bekjent. Sånn at, at det også sagt, vi kommer selvfølgelig til å følge med og skrive videre og få med alt som måtte skje både fra kommunens side og hvordan det utvikler seg for innbyggerne. Så tusen takk og